Når en begynner å studere og har jobb, jeg hadde to små jenter, de var vel 4 og 6 år, en førsteklassing og en i barnehave. Det er klart det var hektisk, men det blir en sånn, det skal fungere i et normalt familieliv. Vi er en helt vanlig familie, det er ikke noe, hverken noe mer stress eller noe mer rolig enn hos andre, tror jeg. Grunnen til at jeg valgte å ta etter- og videreutdannelse, det var at jeg behøvde faglig påfyll på jobben. Og da var det første kurset som dukket opp, var prosjektledelse, og det kunne ikke ha passet bedre. Det var akkurat det jeg holdt på med. Utrolig inspirerende, faglig påfyll, masse jeg ikke visste, masse jeg kunne koble til det jeg jobbet sammen eller jobbet med daglig. Så jeg var nok mye rundt i gangene og fortalte om alt det jeg hadde lært meg, og alt det jeg hadde visst da, gjennom å ta kurser på UiA. Du kan reise uten buss og studere, men vi har en fantastisk flott plass. Bruk det.